I 1982 så skrev Lillebjørn Nilsen også sangen «Tanta til Beate», hvor kjente steder i Oslo nevnes. Han nevner blant annet Gamlebyen, altså øst i Bjørvika, fram til 1624, da Kristian IV flyttet byen til nord for Akershus. Så nevner han Sveigårdsgaten, hovedgaten fra Akerselva opp mot Galgeberg. Han nevner Harald Hårrådes plass. Harald Hårråde var jo han som grunnla Oslo i 1050, sies det. Og han nevner også da denne Angleterre nede på Jernbanetorget. Det er Karl Johans gate 2. Der var det et hotell som het Angleterre. Det ble stengt omkring 2. verdenskrig, men det var også en restaurant som het Angleterre der, som holdt det gående fram til 1960-årene. Og da er vi på Tanta til Beate på side 17.